Stavanger, the most beautiful city in Norway. En riktig god lørdag. Det er en ganske bra lørdag i Stavanger. Om det ikke er like fint og varmt som det var i går, så er det en brukende dag. Men det er den siste, for i morgen kommer dessverre regnet. Og i løpet av noen dager nå så blir det et betydelig temperaturfall. I Spania, der er rødfargen i ferd med å komme tilbake. Det er ikke så forferdelig varmt ennå, men det skal bli noen nok så varme dager i uker som kommer. Ha en riktig, riktig god lørdag, alle i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppveksten til! Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.